tør å si det heller. Da er det rett for at jeg spør om noe. Jeg skal gå litt gjennom hva idrettslag er. Det vet dere jo litt om, sannsynligvis. Men hvilke regler og sånt som gjelder rundt det. Blant annet dette med lovnorm og sånne ting. Gå litt inn på sånne allianseidrettslag. Og litt på slutten. Tenkte vi skulle bruke litt tid på det med samarbeid mellom idrettslag. Og særlig da et aksjeselskap som er aktuelt. Særlig har det vært innen enkelte lagidretter. Og spesielt der det på en måte begynte litt, det er jo i fotball da. Men først, hva et idrettslag er. Det er ikke noen sånn klar definisjon på idrettslag, men normalt så er det en organisasjon som da tilrettelegger direkte for idrett. Når jeg skriver direkte der, så var det egentlig for å avgrense litt mot NIF og særforbund og sånne ting som ikke har utøverne på en måte i seg, eller de er ikke medlemmer der. Men et idrettslag har jo direkte medlemmer og tilrettelegger for at de skal drive med idrett. Så det er jo det vanlige som er liksom idrettslags primære oppgave da. Det har jo en del andre oppgaver for så vidt også, og litt avhengig av hva slags type idrett det man driver, og hvilket nivå denne idretten driver, så kan man jo også ha det der med at man skal tilrettelegge for at folk skal se på idrett. Da. Det som vi skal ta for oss nå, det er jo idrettslag som er medlem i NIF. Det er jo ikke sånn, det er jo ikke noe krav om at et idrettslag skal være medlem i NIF. Man kan godt stifte et idrettslag og være helt uavhengig. Men veldig mange idrettslag er jo medlem av NIF. Og hva er fordelene med å være medlem av NIF? Noen som kan tenke seg det? Ja. Ikke sant? For at det helt tatt skal kunne være med i konkurranser, så vil det jo være en fordel å være medlem av NIF, fordi at de fleste konkurranser arrangeres av et eller annet nivå innen NIF-systemet. Da. Det kommer jo litt an på hva slags type idrett det er. Da. Altså, det kan jo være en del typer idretter, blant annet var vi litt innom i går den diskusjonen om hva er egentlig idrett. Og det har det vært sånn der om man kan være medlem av NIF eller ikke. Blant annet har jo sjakkforbundet vært en sånn diskusjon der, og de har jo vært veiet litt fram og tilbake. Og blant annet har det vært inne der at de har ikke vært helt for de barneidrettsbestemmelsene som har vært i NIF og sånn. Og sånn kan det være at man har valg mellom å stå innenfor eller utenfor, men der er jo hele... I så fall så står jo hele idretten utenfor, og da vil jo de kunne konkurrere. De er jo ikke noe interessert i å konkurrere med fotball eller et eller annet sånt da. I hvert fall ikke når de driver sjakk da. Kan de være interessert i å spille fotball ellers, men... Da er det liksom, jeg har kalt overskriften av rettskilder, men de der rammene som gjelder rundt idrettslag, de er jo forskjellige. Og gitt på forskjellige nivåer. Altså et idrettslag vil jo som alle andre være omfattet av de vanlige, alminnelige reglene som gjelder i samfunnet, som jeg her har kalt alminnelig lovgivning. Da. Ikke det at det er så veldig mye ualminnelig lovgivning for så vidt, men det jeg mener er altså de lovene som gjelder som generelt i samfunnet. De er bundet av idrettens regler. Som vi skal se, så er de jo generelt bundet av NIFs lov og de pålegg og sånt som kommer fra NIF sentralt. Men det er jo også det at de skal ha lovnormer som er i henhold til det som NIF har bestemt. Eller at de skal ha en lov som er i henhold til den lovnormen som NIF har bestemt at de skal ha. Det er bundet av NIFs lov, ja, og så og videre.
Og så det også en del sånne uskrevne regler rundt idrettslag eller egentlig mer sånne generelle foreningsrettslige prinsipper, som man gjerne kaller det. Og det jo blant annet det at man skal vise lojalitet til laget. Det betyr jo ikke at man ikke skal være kritisk til laget og hvordan det styrt og sånne ting, men at man sånn ideelt sett bør holde det litt sånn, man skal, i hvert fall har det vært sånn diskutert, og man hvert fall ideelt sett bør holde det først innenfor laget før man går ut med det da. Men det jo klart at man har jo en rett til å gå ut med ting som klart ikke bra. Og så det dette med myndighetsmisbruk, altså innenfor laget, at det ikke skal skje en type misbruk av den myndighet som de som har myndighet der, altså styrer henne til organene i laget har. Altså forfordele for eksempel uten at det noen begrunnelse til det, og så videre. Det vi har Morten Jonsen vil prate litt mer om det når det gjelder sånne forvaltningsrettslige prinsipper innen idretten generelt. Da vil han blant annet komme inn på dette med myndighetsmisbruk. Og som for så vidt ligger, ja, har en sammenheng der, men at det skal være en likhet for medlemmer. Ikke det at alle medlemmer på en måte skal ha akkurat det samme og sånt, men at det er begrunnet, i hvert fall den ulike behandlingen som eventuelt skjer da. Vi har sett bittelitt grann på den kapittel 10. Men det kan gjerne slå opp der nå, for vi skal ta litt om det nå. Og det om laget, hva de kravene på en måte til laget som står der. Det står forskjellige typer krav der, men viktig jo det at laget er selveiende, altså at det skal være en forening, som vi var inne på, og at det er frittstående, står det. Og jeg vil si egentlig at det er medlemmene i utgangspunktet som skal bestemme i laget. Og dette en egentlig god teorioppgave da, hvor frittstående er egentlig et idrettslag. Litt utifra det jeg har sagt nå, sånn, kan jeg tenke noen forhold som gjør at man ikke kan si at de er helt frittstående allikevel. Forrige foilen, for eksempel. Altså, de er bundet av alle disse reglene som blir gitt utenifra laget selv, da. Så de har et handlingsrom som innenfor de reglene som gitt der. Så har du jo det at de kan innlede samarbeid med andre. Og i utgangspunktet for et sånn type samarbeid er jo igjen at de for så vidt skal være frittstående og ikke skal være avhengig av andre, men realiteten blir jo litt at man er avhengig av andre. Som vi så et eksempel på det jeg viste fra Fredrikstad fotballklubb, var når det skjer noe med et samarbeidende aksjeselskap, så har jo det da igjen betydning for idrettslaget selv. Og det mange andre eksempler på akkurat det samme der. Altså at ting utenfor har betydning for idrettslaget da. Særlig da sånn økonomisk, sånn som avhengig av økonomisk da. Ja, det står en del andre kriterier også i kapittel 10 der. Blant annet sånn rent sånn økonomisk, om at man gjør opp sine økonomiske forplikter til NIF og andre organisasjonsledd. De må ha formål å drive idrett. Så står det at de må forplikte seg å overholde NIFs regelverk, og det som jeg allerede har vært inne på.
Og som vi skal se på etterpå, så må det jo ha navn som tilfredsstiller noen krav som NIF har fastsatt i en forskrift, en egen forskrift. Men laget er eget rettssubjekt. Det betyr at det kan handle, det kan inngå avtaler. Og så skal vi komme inn på etterpå, så er det regler om hvem i idrettslaget som kan inngå avtale på vegne av det. Det er ingen som har personlig ansvar for idrettslagets forpliktelser. Og laget svarer med hele sin formue, men ikke noe med medlemmenes formue. Forpliktelser de pådrar seg, og som vi skal se, så har det også betydning når det er inndelt i ulike grupper, at det er laget som sådan som er økonomisk ansvarlig. Når det gjelder selve stiftelsen av idrettslag, tenkte jeg nå, ja, neste uke så er det fri, så er det metodeseminar på onsdagen, men torsdagen etter der, altså torsdagen og to uker, så tenkte jeg at vi skulle ta litt om det med selve stiftelsen av idrettslag. Jeg tror det kan være ganske sånn lærerikt, at vi rett og slett prøver oss å stifte et idrettslag og ser på de ulike tingene som må være til stede der. Og kanskje også da ser på hva hvis dette idrettslaget inngår et samarbeid med andre, sånn at vi tar det som rent sånn praktisk der. Så selve stiftelsen av idrettslaget tenkte jeg da at jeg ikke skulle si alt for mye om nå, men det er en ting som jeg gjerne vil at dere skal gjøre da til neste gang, altså den torsdagen, det er altså å søke litt opp på NIF sine sider, altså idrett.no. Der står det en del rundt rent sånn praktisk dette med stiftelse av idrettslag, skjemaer som skal innsendes og sånne ting. Så det kan være en liten sånn lekse til neste gang at dere søker litt på siden der og finner litt ut av det rent praktiske rundt stiftelse av idrettslag. Der står ikke så mye henvisninger til regler og sånne ting, så i forbindelse med at dere gjør det, så kan dere godt ta og kikke litt i den boka her og finne ut hvorfor man har satt de forskjellige kravene der. Så jeg tar bare det litt sånn summarisk nå, så kommer vi mye nærmere inn på det den torsdagen om to uker da. Men sånn generelt så kan man si at det er jo alle har en, det var vi jo inne på litt innledningsvis her også, at det er en sammenslutningsfrihet. Det er fastslått i menneskerettighetskonvensjonen også. Så det er frihet for hvem som helst til å stifte et idrettslag, og det er egentlig ikke noen generelle formregler rundt det. Så man kan jo bare bestemme en gruppe, at nå stifter vi et idrettslag, og blir enige om forskjellige ting rundt det. Det er ingen sånn formalia egentlig rundt det. Det er jo først når man skal være medlem av NIF at det er regler som må følges da. Fremgangsmåten, bare sånn kort, for å stifte et idrettslag er jo at initiativtakerne til å stifte et idrettslag må innby til et stiftelsesmøte. Enten så kan man jo gjøre det bare med å prate med de folk man har lyst til skal være med ved stiftelsen, eller så er det jo ikke uvanlig at man annonserer det litt mer vidt, enten at man annonserer i avis eller på internett på en eller annen måte, Facebook, et eller annet. Så må man da innkalle til stiftelsesmøte, og stiftelsesmøte må velge navn, formål og øvrige bestemmelser, og skal de være med i NIF, så må de da ha en lov som er lik lovnormen til et altså lovnormen for idrettslag. Så må de velge styre og andre tillitsvalgte som skal være da at styre og tillitsvalgte i utgangspunktet frem til nytt blir valgt. Når man er medlem i NIF, så skal det da være årsmøte og sånt som velger dette her, som skal komme inn på senere da. Så må man i hvert fall er det veldig sterkt anbefalt at man fører protokoll over navnene på de som tegner seg som medlem
går frem, og de andre tingene som man har vedtatt på dette stiftelsesmøtet da. Og skal man være med i NIF, så må man da sende en søknad til NIF etter har det falt bort paragrafen der, men det etter paragraf 10.1 i NIFs lov. Og de må også, da for å være medlem av NIF, ha regler, interne regler, som er i samsvar med lovnormen, og vi kan gjerne slå opp på denne lovnormen. Den står på side 85 i heftet. Der ser man at det er ikke veldig mange prikker egentlig i denne lovnormen. Hvis dere blar litt gjennom der, så er det, ja, det er litt innledningsvis, og så er det litt grann, så kan man få lov til å bestemme seg hvilken måned årsmøtet skal avholdes i. Men ellers så er man egentlig ganske bundet opp av denne lovnormen da. Så man fyller inn på en måte der det er prikkete linjer, såpass får man lov til. Der står det, der er det bestemt hva slags formål idrettslaget skal ha. Så er det å drive idrett organisert i NIF da. Så står det liksom hva liksom verdier litt i annet ledd der da. Da arbeidet skal preges av frivillighet, demokrati, lojalitet og likeverd. Så står det om organisasjonen. Der ser vi at det er gjentatt litt av det som står i NIFs lov om at det må være en selveiende og frittstående organisasjon med utelukkende personlige medlemmer. Og så skal det være medlem av et særforbund. Og så skal man fylle inn av hvilken idrettskrets og sånt som skal være i. Og så står det i paragraf 3 om medlemmer, og da er det jo i utgangspunktet er jo det som står helt innledningsvis der, at alle som aksepterer idrettslaget og overordnets organisasjonsleds regelverk og vedtak kan bli tatt opp som medlem. Det er jo egentlig hele prinsippet bak dette er at NIFs lov og de andre reglene blir gjeldende for idrettslagsmedlemmer. Det er jo det at de aksepterer det ved innmeldelse i idrettslaget. Det er jo noe å tenke på når man melder seg inn i et idrettslag også, at da skal man kunne alle disse her reglene egentlig. Det er jo det man aksepterer, men det er vel på den måten der som veldig mange andre steder, at man bare trykker på den der jeg aksepterer, og så har man ikke sett noe særlig på det da. Men det er jo egentlig det her som er selve grunnlaget for dette regelverket innen idretten, og denne selvdømmeprinsippet som man har innen idretten, at det er akseptert sånn. Så det er et veldig viktig prinsipp egentlig da, at det kan ikke gjøres gjeldende for dette regelverket, kan ikke gjøres gjeldende for noen som ikke har akseptert det. Men det tror jeg også gjør at det regelverket, at det er på en måte en litt sånn begrensning i det regelverket også, at det, man kan jo sannsynligvis ikke komme med helt fullstendig urimelige regler som man aldri kunne tenkt seg kunne stått i sånn da. Så det stiller jo litt sånne begrensninger. Så er det i paragraf 5 og utover så er det regler om tillitsvalgte og ansatte. Og som man ser der så er noe av dette her er også fastsatt i de generelle reglene i NIF som er i kapittel 2. Ser vi at det står det samme om der står det også om kjønnsfordeling og generelle regler om stemmerett, valgbarhet og så videre. Og det er altså de reglene i kapittel 2, det er fellesbestemmelse for samtlige organisasjonsledd.
Så har vi, ja, vi har regler om inhabilitet og sånn også, som står også generelt i NIFs lov kapittel 2 da. Regler om økonomi, om regnskap, revisjon og budsjett i paragraf 12. Og så er det om de styrende organene i idrettslaget i paragraf 13 og utover. Årsmøte, som vi skal se, som er den øverste myndigheten i idrettslaget. Og så har vi idrettslagets styre, og så har vi også regler om grupper innen idrettslaget, og så komiteer som idrettslaget skal ha. Det er først og fremst det at de skal ha en valgkomité. Så er det litt sånne andre bestemmelser på slutten her, og litt viktig å få med seg, og både den bestemmelsen om lovendringer, skal vi se, som det er årsmøtet som kan vedta, men med da med to tredjedels flertall, og uansett, når de foretar lovendringer der, så kan de jo ikke ha lovendringer som strider mot lovnormen til NIF. Da kan de ikke være medlem av NIF hvis de har det, men de kan ha regler som utfyller lovnormen. Og så er det regler i paragraf 22 der om oppløsningen og sammenslutning med andre som ikke regnes som oppløsning, og eventuelt konkurs. Og ved oppløsning så går da pengene til et eller annet godkjent formål, som det står der. Dette med navn på idrettslaget, det vil vi også se litt nærmere på da, når vi skal stifte et idrettslag. Da må vi jo finne et hensiktsmessig navn på idrettslaget. Men det er det egne regler om, som står litt lengre bak i dette lovheftet. På side 128 så er det en egen forskrift om navn på idrettslag. Det er, skal ikke gå, det kan dere lese egentlig litt sånn selv. Men det skal også helst referere seg til et sted eller et område. Det skal være på norsk. Men det kan unntaksvis være utlandsk i en idrett hvor utlandsk terminologi er vanlig. Det er det jo for eksempel tydeligvis i ishockey da, hvor det er så Stavanger Oilers og sånt, det er jo et delvis utlandsk navn da. Og i basket er det vel også sånn, ikke uvanlig å ha litt sånne engelske navn da. Ja? Det er jo overgrennet at det er FC Show. Show? Show, ja. Det er jo litt utradisjonelt navn, men de måtte hette et eller annet for, men de fikk lov av det gøy. Ja, det er kort og enkelt, for det er kanskje meningsfullt litt avhengig av hva de driver med. Ja. Ja, men det strider ikke direkte mot disse bestemmelsene hvis det er... Nei, jeg tror det er litt med å få lovlikt, for i måte etter noe annet i disse tider før jeg fikk innfredsskjøp, FC-skjøp. Ja, det kan jo være om det er, det kan jo blant annet være litt om det er meningsfylt på en måte da, at det sier noe om, det sier jo ikke noe om steder de kommer fra, sånne ting da. Veldig mange lag har jo da, sånn som Stavanger Oilers for eksempel, de har jo Stavanger foran, og så... Feil. Og så er det også den bestemmelsen i paragraf 2 der, er navn som ikke kan brukes da. Det rammes jo ikke direkte av det heller da. Det er navn på avdødende eller nålevende personer. Fylkes- eller landsdelsnavn, det kan du jo ikke bruke. Du kan jo bruke bynavn.
kommunevalg, navn og sånne ting, og navn på steder. Det er jo, altså det er jo anbefalt at du skal bruke det, men du kan ikke lage en fotballklubb i en Møre og Romsdal som heter Møre og Romsdal, og sannsynligvis ikke bare Romsdal heller, vil jeg tro. Skikanerende, diskriminerende og blasfemiske navn. Det er jo ikke det du sa noe eksempel på heller. Utenlandsk navn er det jo for så vidt da. Kanskje. Eller navn på en næringsdrivende juridisk person. Det ser man jo er ganske vanlig i en del andre land, at de bruker navn på fabrikker og sånn. PSV, Eindhoven er vel sånn eksempel på det. Og ja, det er jo mange eksempler på sånn, blant annet fotballklubber som tar navnene fra en sponsor. Også PSV er vel kanskje egentlig et utgangspunkt til bedriftslag, lurer jeg på, som ble laget av selve bedriften, altså, utover, hvis ikke jeg blander med noe annet. Ja, samme. Lokomotiv og metallurg og... Ja. Men det er ikke tillatt i Norge, da. Det er jo tillatt å kalle stadion med det, da. Det skal godkjennes av idrettskretsstyret. Så du kan jo tenke på et fengende navn til neste gang. Så er det organisasjonen. Det ledes, eller det øverste organet, det er årsmøtet. Her så holdes det en gang i året. Her ligner det veldig på et aksjeselskap for så vidt. Men så vi så på i NIF, så idrettstinget holdes bare hvert fjerde år. Det står det regler om i paragraf 13 og utover. De kan også ha i enkelte tilfeller ekstraordinært møte. Det står det om i paragraf 17, og der står det også om hvordan det skal innkalles til det møtet. På årsmøtet så har alle idrettslagets medlemmer adgang. Det er jo det samme prinsippet som gjelder for så vidt i aksjeselskaper og sånne ting. Det gjelder ikke på idrettstinget da. Der er det jo egne regler da om representasjon på idrettstinget. Men det er jo også et viktig prinsipp da, at det er medlemmene som bestemmer. Ikke sant? Og da alle medlemmene, og det er det likhetsprinsippet som jeg også snakket om. Så det er et veldig viktig prinsipp, det at de i hvert fall har adgang på årsmøtet. Nå er det vel ganske varierende hvor mange som møter på det, men prinsippet der om at de har adgang er jo viktig. Det er vedtaksføret når du møter et antall medlemmer som minst tilsvarer antall styremedlemmer, så det er ikke sånn kjempestrenge krav til at de er vedtaksføret. Det kan jo være veldig, veldig, veldig mange flere medlemmer enn det er styremedlemmer, sånn, naturligvis. Beslutninger, de fattes med i utgangspunktet, som er reglene som generelt innen idretten også, at de fattes med alminnelig flertall. Det betyr altså at det er mer enn 50% som stemmer for forslaget. Er det flere forslag i samme sak, så er det egne regler om det. Men da er jo vel hovedregelen at det forslaget som går igjennom skal ha tilstrekkelig antall stemmer, sånn at man eventuelt da må stemme om igjen, ikke sant? Med et mindre antall alternativer. Men lovendring, det krever 2/3 flertall. Det er fastslått i paragraf 21. Så står det i paragraf 15 hva som er årsmøtets oppgaver. Og som skal se, så er jo en av de oppgavene som de har, det er å foreta valg av leder og nestleder og styremedlemmer, og også varamedlemmer. Og de skal velge andre ting også, to revisorer, og representanter til ting og møter i de organisasjonene som idrettslaget er tilsluttet.
altså særforbund, idrettskrets og så videre. Valgkomité må de ha, med en leder og to medlemmer og et varamedlem som da skal foreslå innenfor tinget hvem som skal sitte i styret og så videre. Så er det styret, og det er jo mer den daglige ledelsen i idrettslaget. De kan også ha en daglig leder i idrettslaget, men de trenger ikke å ha det. Der står det står at i paragraf 18, som har regler om styret, at det er høyeste myndighet mellom årsmøtet, altså litt tilsvarende innenfor for NIF da. For idrettsstyret er de som har høyeste myndighet mellom årsmøtene, og for så vidt ganske tilsvarende i aksjeselskaper. Det er regler om valgbarhet og sammensetning i NIFs lov paragraf 2-4-2-7, og de tilsvarer reglene i lovnormen 58. Og det er ulike regler der, men jeg har bare plukket ut et par av dem, og det er at man må jo være fylt 15 år, både for å sitte i styret og sånne ting, men og også for å være stemmerett, var det ordet jeg lett etter, for å ha stemmerett. Og så er det regler om kjønnsfordeling. Som går på da, at det skal være representasjon av personer av begge kjønn, men også det at styret sånn, generelt sånn kjønnsmessig skal tilsvare medlemsmassen. Og så også en ganske viktig bestemmelse som står i 18.2 annet ledd D. Så må jeg ta med dere litt når vi skal snakke om avtalerett og sånt senere. Det er at det er styret som representerer laget utad, og det innebærer at det er styret som kan inngå avtaler på vegne av laget. Og da er det styret samlet sett. Ikke bare styrets leder, men det må være hele styret som skriver under på de avtalene. Men det de kan gjøre, det er å gi noen andre fullmakt, altså gi noen andre rett til å gjøre dette her. Men det skal vi se litt nærmere på når vi har om avtalerett. Så har vi dette med grupper, avdelinger og komiteer. Idrettslaget skal ha en valgkomité, det står i paragraf 19 første ledd. Og det kan organiseres med grupper eller avdelinger, og det er jo typisk for flere idrettslag. Og de poenget da er jo å sette hver idrett i hver sin avdeling eller gruppe da. Som vi skal se litt senere, helt på slutten egentlig av kurset, så kan det med inndeling i grupper ha litt betydning både sånn skattemessig og merverdiavgiftsmessig. Ved at disse gruppene som skatte- og merverdiavgiftsmessig kan anses som en enhet som kan være gunstig for dem, fordi at det er noen sånne bunnfradrag som gjelder for hver enhet. Da. Så det kan ha litt betydning som skatte- og avgiftsmessig også. Det er årsmøtet som bestemmer da opprettelsen av grupper og avdelinger og organiseringen av dem. Og så kommer det som er så vidt nevnt i sted også, at grupper... For grupper og avdelingsøkonomiske forpliktelser så hefter hele laget. Og grupper og avdelinger kan ikke inngå avtaler eller representere idrettslaget utad uten styrets godkjennelse. Med andre ord, styret må da gi dem en fullmakt til at de kan inngå egne avtaler. Eller så er det styret også da på vegne av disse gruppene som kan inngå avtaler. Så jeg bare skulle si litt om dette med idrettslagsallianser. Da er vi i 10.7. Noen som vet hva det er? Flere idrettslag i en allianse? Ja.
Ja. Fra forskjellige grener. Ja. Men det er ofte utgangspunktet i ett idrettslag da, som deler seg opp i forskjellige grener og med et overordnet idrettslag. Vålerenga for eksempel er organisert på den måten med at hvert av reglene, altså Vålerenga fotball, hockey, amerikansk fotball er det vel da, liksom er organisert i egne lag med et overordnet idrettslag over da. Og det står det om i 10-7. Det kan enten være da sånn at det overbygningsidrettslaget er et tomt idrettslag som bare driver og organiserer de andre idrettslagene, eller så kan også det overordnede idrettslaget organisere direkte idrett selv, altså at det medlemmene er organisert i det idrettslaget, i tillegg til at de har andre under seg. Det skal være da i utgangspunktet ett idrettslag per idrettsgren, og det skal være og hvert lag skal i utgangspunktet bare drive med en særidrett. Altså det skal være sånn at det skal være et idrettslag som driver med fotball, og de skal bare drive med fotball i så fall, og det skal ikke være et annet idrettslag innenfor den samme alliansen som også driver med fotball. Det er utgangspunktet. Men det er i, hvis vi ser i, hvor var det en? I 10-7. Sjuende ledd er det vel. Idrettsstyret kan i særlige tilfeller gi dispensasjon fra bestemmelsen i første ledd, som blant annet går på dette her. Og da kan de, så de kan jo egentlig dispensere fra dette kravet om at det for eksempel ikke skal være to idrettslag som driver med den samme idretten. Og det er aktuelt i en del tilfeller. Og, ja. Ja, sånn i det er også bondet mest da, når det var små gutter, så var det delt i to da, for det var to idrettslag der. Ja. Men har de noe overbygningsidrettslag? Er de? Nei, det var noe separat. Ja, ja, for det, da er du litt, egentlig litt utenom dette her da. Men det er også en annen måte å gjøre det på. Det er jo sånn som, ja, altså Rosenborg for eksempel har vel egentlig de mindre, de har jo ikke lag for, ja, det går fra junior og oppover, jeg er ikke helt sikker på hvordan det, men de yngre lagene der er jo i de andre lagene i Trondheimsområdet før de da går over til Rosenborg når de er gamle nok, så det er en del som har organisert på dem. Hm? Ja, det har du sikkert. Men så er det også det at noen vil ha den elitedelen for seg, og det er i utgangspunktet ikke lov da etter disse reglene her, så lenge man er innenfor en idrettsallianse da. Men det har det gitt dispensasjon i en del tilfeller, og så vidt jeg har skjønt det er blant annet ishockeyforbundet har anbefalt at klubbene der gjør det på den måten da. Altså at de utskiller elitedelen av ishockeydelen av klubben da, for å si det på den måten, fra breddedelen, sånn at det er to forskjellige idrettslag da. Og så vidt jeg greier å skjønne, så synes jeg det ikke virker som en sånn helt uhensiktsmessig organisering, da, si det sånn. Noen spørsmål? Ja, jeg skal bare nevne også det at de må ha idrettsalliansen, hver av lagene der må jo ha en lovnorm i henhold til lovnormen for idrettslag, men så i tillegg så må de ha en liten sånn ekstra regel, ja, en liten ekstra lov da, hvis man kan si det sånn, som også står i heftet her, som er et tillegg da for idrettsallianser, en egen lovnorm altså for idrettsallianser.
idrettslags allianser. Nå, noen spørsmål? Idrettslags samarbeid med aksjeselskaper. Utgangspunktet er jo da at idrettslag ikke kan organisere seg som aksjeselskaper, men å samarbeide med aksjeselskaper er vel egentlig litt det at man vil dra noen av fordelene ved å være organisert i aksjeselskap inn i idrettslaget. Jeg skal avslutte snart nå, men kan bare, er det noen som kan tenke seg hva er fordelene med å ha et samarbeid med et aksjeselskap? Kapital. Ja, få penger inn. Hvorfor er det, hvorfor bør man ha et aksjeselskap da for å få penger inn? Ja, hva er forskjellen på, da kommer vi til egentlig, hva er forskjellen på foreninger og aksjeselskaper? Ja, vi tenker hva er børsnotert egentlig. Ja, det er jo egentlig inne på det. Altså aksjeselskaper har eiere, og det betyr jo at hvis noen skyter inn penger i et aksjeselskap, så er de fremdeles på sett og vis eier av de pengene via at de har andel i aksjeselskapet. Så de kan få en økonomisk fordel på en måte av å være i det aksjeselskapet, men skyter du bare penger rett inn i en forening, så er de pengene foreningen sine. Da har du ikke noe du skal ha sagt rundt de pengene igjen. For at foreningen er medlemsstyrt, og da er prinsippet der at hvert medlem har like mye han skulle sagt, uavhengig av hvor mye penger han eventuelt har skutt inn i selskapet, nei, i foreningen. Så det er det med eierskap der, men en annen ting er jo det at de fleste av de fotballaksjeselskapene og sånt, de går jo ikke sånn kjempebra, så det er jo veldig, det er vel, jeg tror ikke det er noen som har tjent penger på å være eier i et fotballaksjeselskap. Men i hvert fall ligger jo prinsippet der om at de pengene man skyter inn, de er i hvert fall ikke fullstendig tapt for en selv. Og det som ligger i det med aksjeselskapet er jo ikke bare det med selve pengene, men det ligger jo en styringsmulighet da, som man har innenfor det aksjeselskapet der. Nå lovte jeg at vi skulle ta litt tidligere, siden vi hadde litt kortere pause, at vi skulle ta og slutte av fem på, og det er klokka nå. Så kan ikke dere tenke litt mer på dette her, så tar vi også dette her videre på den torsdagen litt mer om dette her. Men før den torsdagen, som er 29., så er det metodeseminar den 28. februar, nei januar mener jeg. Så jeg legger ut, så snart det er klart, så legger jeg ut program for det den dagen på fronter, så følg med der. Det begynner klokka 9.15 og er på A112. Ingen forelesning neste uke? Så er det ikke forelesning her i neste uke.